Jeg ser jo at det har skjedd så mange feil. Jan Wibore er blitt veldig urettferdig behandlet. Og jeg leste den politirapporten tre ganger og skjønte ingenting. Fordi den konkluderte jo med at han hadde begått selvmord, men det fantes jo ikke belegg i politirapporten for å kunne si at han hadde begått selvmord. Mandag 20. juni 1994 forlater Jan Wiborg huset sitt i Asker for siste gang. På innsiden er det tegn til at Wiborg har hatt det travelt. Før han reiste med 14.30-flyet til København. Billetten hadde han kjøpt samme dag. Jan Wiborg lander i København klokken 16:00. Ingen vet hva han gjør når han går av flyet. Men ved 21:00 om kvelden så sjekker han inn på Cabin Hotel i Danas vei. Han tar inn på et hotell som bare har 4 etasjer. Hvis han har tenkt å begå selvmord ved å hoppe ut av vinduet, hvorfor velger han da et lavt hotell og ikke et høyt hotell? Jan Wiborg som ingeniør og ekspert på risikoanalyse må jo ha visst at det var en ganske stor risiko for å kunne overleve et fall fra 4. etasje. Han kunne like gjerne havnet i rullestol resten av livet. Han betalte for 2 netter. Hvorfor gjorde han det hvis han hadde tenkt å hoppe ut av vinduet morgenen etter? Det var et dobbelt termopanvindu i hotellrommet til Jan Wiborg. Spørsmålet er jo hvordan vindusruta kunne bli knust. Og om det ville vært mulig for Jan Wiborg med det han hadde for hånden på det hotellrommet. Og hvorfor skulle han gjøre det? Fordi at det var jo enkelt å åpne vinduet. Naboen så Jan Wiborg sitte naken i vinduskarmen. Hun forteller at vinduet sto åpent. Da politiet kommer, så står vinduet i luftestille. Det blir ikke foretatt noen teknisk etterforskning. Fingeravtrykk blir ikke tatt. Blod blir ikke analysert. Avføring som blir funnet på rommet blir ikke analysert. Kroppen skulle bli obdusert. Det skjedde aldri. Og likevel konkluderer politiet entydig med at han hadde begått selvmord. Nattevakten Søren Greve forteller at døren sto på klem da han kom opp på rommet. Da politiet kom, så var døren ikke bare lukket, men den var låst. Politiet fant jo våte klær på baderommet. Og da kan man spørre seg, hvorfor det? Nøkkelkortet som Jan Wiborg fikk i resepsjonen da han sjekket inn, det står ikke på dansk politis liste over gjenstander de fant i rommet. Hvor var nøkkelkortet? Han måtte ha hatt det for å komme inn. Noen må ha vært på rommet til Jan Wiborg.